Du skal ha all vår oppmerksomhet. Du skal ha alt vårt fokus, Herre. Hjelp oss. Hjelp oss å se på deg. Blikket festet på deg. Sett på oss skylapper, Herre. Så vi ser deg. Så vi ikke ser på omstendigheter, Herre. At vi ser deg. Kun deg. Bare du. Bare erklærer at Jesus er Herre i dette rommet. Jesus er Herre. Sier det en tredje gang. Jesus er Herre. Han er Herre over våre tanker, over våre følelser, over våre erfaringer, over alle våre krumspring. Jesus er over. Og han skal være over. Og uansett hvilken erfaringer du har gjort med ham eller uten ham, så er han likevel Herre. Vi bare erklærer det inn i åndeverden. At Jesus er Herre. Og vi bryter all forvirring og all motløshet og all depresjon og alle følelser av å ville gi opp eller kaste inn håndkle på noe som helst vis. Og bare bryter i Jesu Kristi navn og erklærer frihet på blodets grunn. Kan jeg få et amen? Det er en veldig spesiell helg det her. Jeg har aldri noensinne merket hvordan den hellige ånd har dratt. Jeg har vært her noen ganger. Men denne gangen så har jeg kjent hvordan jeg har blitt drevet til å bruke tid med ham. Det er godt å være sosial. Det er viktig å være sosial. Men denne gangen så har jeg kjent at jeg har hatt stort behov for å bare være i hans nærvær. Jeg vet ikke hva han holder på med, men om du lar han få lov, så vil han berøre ditt liv så mektig at denne dagen vil være et merkepunkt i livet ditt. Det er ikke sånn at jeg har fått store profetier og åpenbaringer og sånne ting. Det er bare jeg har kjent et sånt behov. Jeg setter stor pris på om dere slår av lyden på telefonene deres, eller gjerne setter den i flymodus så han ikke forstyrrer anlegget her. For Jesus skal få lov til å ha all vår oppmerksomhet. Takk, Jesus.
Takk, Jesus. Jeg håper du er bedende sånn at budskapet kommer ut sånn som det skal. Han er hellig. Men han er ikke sånn at du skal være redd for ham. Men Guds frykt er viktig. Men hvis du er redd ham, så har du noe å skjule. Og den eneste måten å gjøre noe med det på er å slippe ham inn så han kan drive frykten ut. Og den perfekte kjærlighet driver frykten ut. Jeg har lyst til å snakke om Jesus. Jeg håper det er greit. Amen. Jeg har kjent Jesus i, ja, vi nærmer oss 23 år snart. Eller jeg har trodd at jeg har kjent Jesus. Når man tror at man har oppdaget masse om Jesus, så viser han mer. Flere fasetter. Du kan aldri bli ferdig med å utforske hvem han er og hvordan han er. Og den hellige ånd er den som viser oss Jesus. Og vi trenger at Guds ånd åpenbarer Kristus for oss. Og i oss. Og gjennom oss. Hvis det er noen som sitter og tenker, særlig damer antageligvis, da, ja, det var et vakkert sjal. Tusen takk. Dette sjalet er spesielt for meg. Når Gud sier at jeg skal ta det på meg, så tar jeg det på. Det er som min talitt. Som mitt bønnesjal. Som et vern og et skjold. Det er hellig for meg. Og jeg bruker det når jeg leser Bibelen. Ikke som et sånn tradisjonssak, men når jeg har det med meg og jeg er hjemme, så kjenner jeg Gud sier henskjallet. Henskjallet. Og jeg skal innrømme det. At til tider så tar jeg det over mitt hode. Ikke som en religiøs øvelse, men fordi jeg føler at jeg trenger å ha full fokus på hva han sier. Og noen ganger så blir det som disse skylappene, det er en hjelp. Jeg var her sist og underviste jeg om talitten og bønnesjalet, og det har gjort noe med meg. I forhold til hellighet og gudsfrykt, og en opplevelse å være hans eksklusive brud. Tidligere i dag snakket vi om nådegaver, og hvis du lurer, ja, det er Iris som har laget det. I ledelse av den hellige ånd. Det er Jesus som ber ham å gjøre det. Det er hellige ting. Jeg tror Gud har så mye mer enn det vi kan forstå på noe som helst vis av måter å velsigne og styrke mennesker på. Så ja, hvis man ser nære, ganske nærme på det, så er hekleteknikken, ser ut som en krone, ser ut som mange kroner. Blåfarven, det visste ikke Iris når hun lagde den, men det er veldig nære tilnærmet den blåfarven som var i tempelet og i tabernaklet. Og som er på bønnesjalet, som representerer for Guds folk at vi er kongelige. Vi er av konge ett. Vi tilhører kongenes konge, Herrenes Herre. Så kanskje jeg står her nå bare som en Ester. I min kongedrakt.
innenfor kongen og ber om nåde for hans folk, for meg, for morsønnen, for alle. Herre, redd oss. Herre, frels. Herre, må du gripe inn i det mørket vi er i. Må du gripe tak i hjertene våre. Må du rive i stykker det som ikke er av deg. Må du bare trone. Må du komme i din kongelighet og din herlighet og vise deg som majestet og Herre. Herre, jeg ønsker å bare stå i gapet for mitt folk. For alle familiene som er representert her. Alle bønnebarna, Herre. Alle de som sitter i mørket. Far, jeg kommer i Jesu Kristi navn. Og jeg bare taler ut. La folket få se ditt lys. I Jesu Kristi Nazarens navn. Far, bryt mørkets makt. Bryt lenker og bryt bånd i Jesu Kristi navn. Takk, Herre Jesus, for din kongelige autoritet som du har gitt til din brud. Vi bare erklærer frihet i Jesu navn, ved Jesu blod, i Jesu Kristi Nazarens navn. Takk, Herre, for autoritet i ditt navn til din ære i Jesu Kristi navn. Takk, Herre, vi står på blodets grunn. På ditt verk, ikke våre egne, men ditt verk, Jesus. Du seirer, og du har seier, og den seieren er gitt oss. Så vi bare taler, vi ønsker å bare rive alle de vi ber for ut av løvenskap, og plassere dem i ditt rike, i Jesu Kristi navn. Amen. Det er på tide at bruden, at Guds folk reiser seg og inntar den autoriteten som Jesus kjøpte til oss. Han sa, meg har gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut med den autoritet som er gitt av Jesus Kristus. Det er på tide at bruden reiser seg og gjør det den er kalt til å gjøre. I Jesu navn. I Jesu navn. Vi skal ikke kjempe, men vi skal innta seier. Vi skal erklære seier. Vi skal tale seier. Vi skal uttale Guds ord ut over forsamlingen, ut over hele området. Og den som taler, han taler som Guds ord. Tale ikke, det går nedover, men det går oppover. Alt skal skje som Herren har sagt. Det blir som han har sagt, og vi taler det ut. Vi erklærer total frihet for fanger i Jesu navn. Åh, Jesus, jeg måtte bare ha det her ut. Jeg bare, Jesus, Jesus, det er nok med utslitte, slitne kristne som ikke orker å folde hendene eller noe som helst. Det er på tide at vi ikler oss Guds kraft, Guds kongelighet, Guds nærvær, og begynner å reise oss. Reis deg. Din konge kommer. Jesus. Ok. Jeg så ikke den komme. Takk, Jesus. Jeg, som sagt, så har jeg lyst til å snakke om Jesus. Nå vet du at det er så mange som har så feil gudsbilde. Og jeg påstår meg ikke å ha det som er rett. For jeg kjenner bare biter av det jeg ser. Men et feil gudsbilde ødelegger alt. Og vi snakket litt frokost her i dag tidlig, og da kjente jeg hvordan det greit tak i meg. Dette med at folket i Bibelen i Gamle Testamentet, de hadde et feil gudsbilde. Eller ikke feil, men de hadde et bilde som var ufullkomment. De kjente ikke igjen Jesus når han sto der.
fordi de trodde han skulle være annerledes. For jeg lurt på det her, når de korsfestet Jesus, så tenkte jeg, forstår de ikke at det er Messias? Og jeg har lest i Nytestamentet, og så ser jeg de sa at han var en profet. De trodde han var bare en profet. Ikke at han var vår frelser, Messias, redningsmannen, Immanuel, med oss er Gud. De på en måte, de så det, men de tenkte, nei, dette kan ikke stemme. Hvordan kan det være at alle bevis forteller at Jesus er Herre, at Jesus er konge, men allikevel så vil ikke folk se det og forstå det? Når man leser gjennom Gamle Testamentet, så er det veldig mange som sier at nei, orker ikke å lese det her, det er bare krig og død og bare vold og alt er helt grusomt. Gud dreper alle, og Gud er forferdelig, og orker ikke å lese Gamle Testamentet. Men når du leser i Gamle Testamentet, så ser du en Gud som er nådig. Den kjærligheten han har, er bare... Jeg har ikke ord for hvordan han gir dem sjanse på sjanse på sjanse på sjanse. Igjen og igjen. Han ga dem alt de ville ha, uansett. Til og med når de ville ha en konge, så ga han dem en konge, selv om ikke det var hans vilje. Han ga dem alt. Han ga dem mat i ørkenen. Det regnet mat hver dag, og de sa, nei, vi liker ikke denne maten vi. Nei. Surmuling og mumling hele veien, uansett det. Halleluja den ene dagen, hvor er Gud den andre dagen? Hele veien, Gamle Testamentet, om igjen og om igjen og om igjen. Og de omvendte seg, de var på flotte ettermøter, de omvendte seg og sa Gud, og de fasta og de ordna, og så neste runde så var det på'n igjen. Og Gud, han sto der. Den som søker meg av et helt hjerte, et rent hjerte, skal finne meg. Men så står det lenger ned. Jeg vil la meg finne av dem. Han hjelper til og med til. Men vi ser kriger og død og alt det her. Dette handler om dypere ting enn vold. Det handler om at blodslinja til Jesus ble forurenset. Det handler om at det regner blodet ifra Adam og Eva, hele det blodet gjennom der, sånn, så kommer syndefall imellom. Så djevelen han kom og prøvde å forurense blodslinja. Dette regnet som skulle komme for å redde menneskeheten, dette er litt, kanskje litt dypt. Men Gud straffer synd. Men Gud er rettferdig. Og vi leser gjennom Bibelen hvordan Gud han utrydder byer, og hvordan han virkelig slakter for fot, og man tenker, Gud, er du sånn? Men han var redningsmannen da. Han var den som kom og redda, som kom med masse, ikke sant, når slavene skulle ut fra Egypt. Så kom jo Gud med dom og straff, og han var ganske voldsom. Så det er klart, når de ventet på sin Messias, så trodde de at Gud skulle være sånn. Og så kommer Jesus. Snille, milde Jesus. Ikke krigersk i det hele tatt. Når Jesus kom, så tenker jeg, vi tenker i forhold til vår verden, vår hverdag. Men Jesus, han ble født i et land som var okkupert av romerne. Han var i et land hvor det var historier av å være okkupert, og være pint og plaget og torturert. Et folk som var holdt nede og undertrykt i år, etter generasjon, etter generasjon. Og så ble Jesus født. Og som guttunge,
så var han sikkert ute og leika. Så han voldsomheter. Han så hvordan kanskje kvinner og barn ble slått. Hvordan menn ble puttet i slaveri. Hvordan mennesker ble bare drept for fotet, fordi disse romerne, det var ikke noen sånne søte små soldater med dusk på hodet. De var voldsomme, de var onde, de var grusomme. Da Jesus ble født for eksempel, så vet vi at han som var hersker da, han drepte alle guttebarn under 2 år, med den største selvfølgelighet. Og du synes det var bedre før? Ting var ikke bedre før. Grusomhetene var helt forferdelige. Etter hvert kan du si, bare for å ta det som et sidespor, disiplene, som vi leser om senere i brevene i apostlenes gjerninger, de levde i en verden hvor folk ble tredd på en stake levende og satt fyr på i bakgården. Sånne grusomheter, sånn ondskap, en ondskap som var bare helt forferdelig, som vi ikke klarer å sette ord på engang. Disse grusomme menneskene korsfesta Jesus. Det var ingen nåde. Ingen nåde. Og Gud, han gjorde det han måtte for å få slutt på det her. Men de forsto ikke at Jesus var den frelseren som skulle redde dem. De forsto ikke at han var kongen. De leste skriftene, men de hadde misforstått. Jesus han sier at dere studerer skriftene, men allikevel så kjenner dere ikke meg igjen. Jesus vokser opp, og han ser volden rundt seg, og vet, jeg kan ikke, jeg har ingenting jeg skal gjøre med det her. Han vet hvor han kommer fra. Han vet at hans oppgave er å redde folket. Han vet det, og han ser alle disse grusomhetene rundt seg. Han vokser opp i det. Og vet at en dag så skal jeg gjøre noe med dette her. En dag skal jeg sette folket mitt fri. En dag. Men i dag etter dag etter dag så ser han på grusomheter og urettferdighet. Dag etter dag etter dag. Har du tenkt over det? Det var Jesus sin hverdag. Ja, han lekte og han gjorde andre ting. Men allikevel, når han var på reise, når de reiste til Jerusalem på pilgrimsreise, så var det jo det med, for de skulle jo gjøre det, da var de inne i okkupert land. Det var farlig. Og ikke bare dem, men det var langs veien, var det landeveisrøvere, all mulig forferdelige ting kunne skje. Dette var dette miljøet Jesus vokste opp i. Som Jesus, vi tenker, åh, det var så vakkert, åh, han kom liksom, og 12 år i tempelet, og åh, så nydelig, og så fint, og så søtt, og mammaen hans, og det er ikke noe rart i mammaen hans, var redd når hun ikke fant den. Hva snakker du om? Jo, da Jesus var 12 år, så tok de ham til tempelet, og så når foreldrene og reisefølget skulle reise, så fant de ikke Jesus. De fant han ikke noen sted i reisefølget. Jeg kan tenke meg den mammaen. Det hjertet var gripig. Hva har skjedd med gutten min? Jeg finner han ikke. Hvor er han? Hva har skjedd? For det er en grusom verden. Når Jesus var i Jerusalem, så vet ikke jeg om han allerede da så korsfestelsene. For når du kom inn i Jerusalem, så du korsene til skrekk og advarsel. Hvis du trosser myndighetene, så er det dette som skjer. Det var til skrekk og advarsel. Jesus antageligvis, i hvert fall som tenåring og videre oppover, så han reiste til Jerusalem i hvert fall 4 ganger i året. Og hver gang han ankom Jerusalem, så han korset. Og visste, en dag er det min tur. Han tok med seg disiplene i det de gikk forbi korset. Alle disse korsene som hang der, alle disse grusomhetene. Han visste, en dag er det min tur. Og han så på grusomhetene, men han gjorde ikke noe. Det er ikke noe rart at de ikke forstod at han var Messias. At han var deres frelser, deres redningsmann. Jesus, hvorfor gjør du ikke noe? Hvorfor gjør du ikke noe med det her? Hvorfor griper du ikke inn?
Du vet, Moses, han gjorde det han tenkte han skulle ordne ting selv. Mm-hmm. Han skulle redde folket sitt, og så drepte han en mann. Gravde ned i sanden og tenkte, ja, nå har jeg begynt. Men den veien Jesus har valgt, en dypere vei, en sterkere vei, en mer grundig vei. Jeg har lyst til, vi må jo ha noen skriftsteder, jeg vet jo ikke helt hvor vi skal hen, men det jo en annen sak. Vi kan ta 1. Johannes 3. Vi må bare ha et skriftsted å begynne på i hvert fall. Det er et skriftsted som jeg stadig innom. Og noen ganger så lurer jeg på, tror jeg på det her? For hvis jeg hadde trott på det, så hadde jeg kanskje oppført meg annerledes. 1. Johannes kapittel 3, så står det i siste del av vers 8. Til dette ble Guds sønn åpenbart, for at han skulle gjøre ende på djevelens gjerninger. Han skulle gjøre ende på det. Det var jobben hans, det var oppdraget hans. Det var det han kom for å gjøre, det var det som var hensikten, det var det han skulle gjøre ende på djevelens gjerninger. Djevelens gjerninger er undertrykkelse. Undertrykkelse. Alt det som Jesus så fra han var gutt, var djevelens gjerninger. Uansett hvor han satte sin fot, så han djevelens gjerninger. Hvordan folket var forkomment og slått. Hvordan folket var ødelagt. Hvordan folket var undertrykt. Hvordan det var skatteoppkrevere. Hvordan det var grusomme tilstander, hvor de nesten ikke hadde mat. Hvordan alt sammen var, uansett hva de gjorde, så var de bare slaver og slaver og slaver. Og Jesus visste at hans oppgave var å sette dem fri, men han gikk i en verden av urettferdighet, en verden der djevelen råda, uten at vi skal heie på han. Men det er det som er faktum, for allerede i første Mosebok så står det at når Adam og Eva falt, så ble jorden forbanna, ikke menneskene. Jorden ble forbanna. Så jorden, altså jordsmonnene og alt som er, på en måte alt som du kan se, det ble gitt over til djevelen. Og han råda der, og det ble forbannet. Gud sa, jeg forbanner det. Og, så djevelen han da ble jo, han skulle da være, han skulle krype på buken og alt dette greiene. Men han sa det at uansett hva dere gjør, så jorda er forbannet. Altså, nå snakker ikke jeg om slektsforbannelser og sånne ting, men det var Guds ord at det, men mennesket ble aldri forbannet, husk det. Gud forbannet ikke Adam og Eva. Han gjorde ikke det. Men jorda, den ble inn under han som er en forbannelse. Sant? Så når Jesus kom, så kom han inn i den ondes verden, der menneskene var bare, altså de ble bare slakta for fotet av djevelen. Og tenk, Jesus gikk der med denne hemmeligheten. Han visste at dette skal jeg få en slutt på en gang for alle. Gjøre ende på djevelens gjerninger. Den onde, han trodde at det skulle komme en lang konge som han bare kunne ta knekken på. Men Jesus, han kom for å gjøre de samme gjerninger som vi leser om i Gamle Testamentet. Men han skulle ta det ved rota. Vi har ikke kamp imot kjøtt og blod. Vi har ikke kamp imot mennesker. Men ondskapens ånde her,
Der kampen, sant? Og Jesus har seiret. Så Jesus, han sto midt i det her, og han visste hvordan dette skulle gjøres. Og han prøvde å forklare disiplene sine, men de forstod det ikke de heller. De forstod ikke alt dette som skulle foregå. For som jeg sa, jorda var forbanna. Og du vet, hvis dere kjenner til løvetann, vet dere løvetann? Blomsten, løvetann, ja, sant? Kanskje noen av dere kjenner til så type, tretypen eller hekketypen poppel. Du får jo aldri tatt livet av rotsystemet. Uansett, du tar toppen, og det rotsystemet under, det er overalt, det kryper innimellom, og det er masse forskjellige ting jeg kunne brukt som et eksempel. Men det hjelper ikke at du tar toppen hele tiden, og tar toppen hele tiden, og tar toppen. Du må ta rotsystemet. Det som er i mørket, det som er under, det som er der nede, under i det usynlige. Der ligger rotsystemet. Uansett hvor mye du prøver å kappe denne toppen, så kommer dette tilbake hele tiden. Alle som har luka noen gang vet at det der er jo... Det må være noe av forbannelsen. Det kommer alltid opp igjen, uansett. Sånn. Og sånn som kan du si, livet vårt er som en sånn åker, ikke sant, som du bare renser for stein opp, jeg vet ikke sånn, hvis man renser en åker, tar vekk steiner og alt sånt, og neste år, så er det jammen nye steiner. Altså det er sånn, tenk, hvor kommer dette fra? Jo, det kommer ifra dette under, sant, det er alltid noe som kommer opp, som ligger i mørket, som er skjult. Så Guds våpen, Guds hemmelighet var gå ned i rotsystemet. Ta liv av det. Gå ned i det åndelige. Gå der hvor mørkets hersker rår. Gå ned i det som var forbannet. Gå ned der og erklær full seier. Tar du rot da, så er det ikke noe som kan komme opp. Jeg vet ikke om jeg klarer å få dette nok fram, for jeg ser det så tydelig. Gud, han raserte, ikke sant, fiendens leir. Han mosa Jerikos murer. Det står ovant og ned, så det var bare pulver. Han gjorde vanvittige ting. Altså, det var helt vilt hva han gjorde over bakken. Men dette poppet opp, denne ondskapen poppet opp. Så står det om Jesus. Når han ble korsfestet, så står det, han for ned i dødsriket. Der. Og hva gjorde han der? Der gjorde han en grundig jobb. Han gjorde rent bord. Der vant han den seieren. Og det er noen som vil at du ikke skal tro det. For i det øyeblikket du tror at Jesus har avvepnet fienden, og det øyeblikket du tror at du faktisk har hans seier i hans navn, det øyeblikket du tror det, så er du fri, skjønner du. Og det vil ikke slavedriveren at du skal vite. Han vil at du skal gå der og slåss i den hellige ånd og bare banke og styre årene med papirsverd og tull og tøys. Altså, han vil at du skal krige i ånden og herje årene. Nei, seieren er allerede vinnig. Begynn å erklære det. Begynn å tale det ut. Begynn å tale det ut over folk, over ditt eget liv, uansett hvor du er. Fordi Jesus... Ja, han døde på korset. Og han ga sitt blod. Han ga sitt liv. Og det står det at på det korset så ble brevet som var skrivet imot oss med bud, anklageren, alle disse her skal ikke, må ikke, du og uff for meg og forferdelig, alle anklagerne. Han hadde rett til å anklage oss fram til da, men Jesus tok dem opp på korset. Mosa det der sammen med deg og meg, det er godt norsk, fransk, et eller annet. Det ble bare til intet gjort. Alle anklager. Det øyeblikket du tror det. Når anklageren kommer,
Det får du snakke med Jesus om. I stedet for å være enig. Det ligger en frihet her. En stor frihet. Fordi, kan du si, ja, det var et fysisk undertrykkelse i landet Jesus vokste opp i. Og det er det jo på mange vis rundt omkring overalt fortsatt. Men Jesus, han gjorde det som ingen andre kunne gjøre. Han avvepna hele rotsystemet, alt i mørket. Og han satte vår planet fri, vår jord fri. Den er ikke lenger under forbannelse. Den er under Jesu Kristi velsignelse. For Jesus, han bor ned dit, og han gjorde rent bord. Tror du dette? Kan vi begynne å oppføre oss på den måten? Som det faktisk er sånn? Jeg ser at det er veldig mange mennesker som er undertrykt av djevelen i menighet. Hva er sannhet? Frykt. Hørt om det? Mm-hmm. Akkurat nå så hører jeg rykter både her og der om at folk tør ikke å samles. Tør ikke å få en klem. Tør ikke å ta hverandre i hendene. Tør ikke å gå på butikken. Hvorfor det? Ja, vi har jo et virus da. Vi er Guds folk. Vi drives ikke av frykt. Nei. Vi lar oss ikke undertrykke av frykt. Det gjør vi ikke. Det er ikke snakk om. Altså, det går jo ikke an. Altså, vi skal jo selvfølgelig være smarte og vaske hendene og alt det der. Som det er vanlig, normal folkeskikk. Men vi skal ikke la frykten komme inn i våre liv. Når de andre står der og skjelver og rister og er vettaskremte, og så kommer du like rolig og sier, jeg vil ha en klem allikevel. Så tenker de, hæ? Er du ikke redd? Nei, hvorfor skal jeg det? Fredsfyrsten er min herre. Men det er jo bare dette der, men altså den andre frykten som jeg synes er helt grusom, er menneskefrykten. Den er verre. Menneskefrykt. Hva vil hun si? Hva vil han si? Hvis jeg ber høyt nå, tenk, da hører alle de andre hva jeg sier. Frykt og tro kan ikke bo i samme rom. Hvis jeg synger nå, tenk, så hører alle at jeg ikke treffer riktig tone. Ja, og så. Ja. Frykt. For mennesker, frykt for hva andre skal mene, tenke og tro, det binder Guds menighet. Ja, nå vet du, vi kan jo ikke tale i tunger for høyt, for tenk om de hører det. Tenk om noen blir støtt. Tungetale, bønnespråk er en kjærlighetsgave gitt ifra Gud. Ikke tråkk på den gaven, er du snill. Vis den rett respekt. Det er kjærlighetsspråket som du har fått som en gave ifra din frelser. La det få ha den hedersplassen der hvor det hører hjemme. Frykt binder deg. Det undertrykker deg. Det er, for meg, så er det en av djevelens gjerninger. Jesus kom for å sette deg fri fra frykt. Du skal ikke frykte. Jesus, han sa det hele tiden. Frykt ikke, frykt ikke, frykt ikke, frykt ikke. Og det var så som det har blitt sagt her, og jeg sier det ofte og andre rundt meg. Det var ikke et forslag. Det var en befaling, og er en befaling. Frykt ikke. La ikke hjertet bli grepet av angst eller uro. For Jesus har seiret. Han har seiret. Mange ganger så tenker vi det at, uffa meg, den er ferdig. Jeg ser med han og den, at ikke Gud gjør noen ting. Skal ikke Jesus gjøre noe? Skal ikke Jesus ta han der som slo ned hu? Og skal ikke Jesus... Og vi venter på at Jesus skal handle. Ja, men Jesus, han har gjort det som er mest viktig. Han har tatt rotsystemet. Og så elsker han mennesket. Men det er ånda bak, ikke sant? Vi kan lese i Efeserbrevet da.
Efeserbrevet 6, ikke sant? Hvor vi har om den berømte rustningen. Rustningen, og så står det, vi kan se ifra vers 10. For øvrig, bli sterke i Herren. Jeg kunne stoppa deg, vet du. Bli sterke i Herren og i hans veldige kraft, ikke din egen. Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan holde stand imot djevelens listige angrep. Så kommer det her. For vi har ikke kamp imot kjøtt og blod. Altså, det er folk. Det er ikke kjøttdisken på et eller annet sted. Vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag og bli stående etter å ha overvunnet nesten alt. Og hvor mye er alt? Ja, men bortsett fra nei. Alt er alt. Ja. Bli stående etter å ha overvunnet alt. Vi kan lese litt til. Jeg stod da ombundet med sannhetens belte om livet, og vær iført rettferdighetens brynje, og ha som sko på føttene den beredskap som krigens evangelium gir. Hallo? Er du her? Fredens evangelium. Ditt sterkeste våpen er fred. Fred i alle situasjoner. Det er det sterkeste våpenet du har, at uansett hva som kommer imot deg, så står du i fredsfyrsten. Og bare ser, vet du hva? Du kan ikke røre meg. La ingen ta ifra deg din fred. Hverken mennesker eller åndskrefter eller noen ting. For det øyeblikket du blir redd, så mister du fotfeste. Frykt er en forferdelig undertrykker. Og Guds menighet ligger under for frykt. Tenk om vi ikke har nok penger. Tenk om vi ikke kan ha bygget her. Tenk om de skal rive det ned. Tenk om det kommer en eller annen forkynner som forkynner noe feil. Tenk om det er litt sånn kundalini-ånd eller et eller annet sånt noe. Det er bare vettaskremt for alt mulig rart. Ja, men tenk om Jesus kommer. Hvis du påkaller Jesus, gjett hvem som kommer. Hvis du påkaller Hellig Ånd, gjett hvem som kommer. Det er ikke noe annen ånd som kommer da. Hvis du påkaller den din himmelske far, gjett hvem det er du møter på. Det kommer ikke noe annet snike enn det, for Jesus han har seiret. Men hvis du lar det snike inn i ditt der, den der løgnen som kommer og sier, tenk om, er det noe så sikker på at det der er Gud? Og så begynner du, nei, det der ser ikke ut som det er Gud, jeg vet ikke helt det. Og så begynner du å få en kritisk ånd, og så begynner du å få en dømmende ånd. Og så begynner du, og så går du anklagerens æren. Og så går du til den ved siden av deg, vet du, jeg er ikke sikker på om det der er Gud. Vi får be imot det med en gang. Og så har vi med en gang tuklet til. Det er ikke alt som er av Gud, men vi skal ikke bedømme, fordi at dommen hører Herren til. Så da får vi snakke med Jesus om den saken er. Hvis det er noe vi synes er rart, gå til Jesus og spør. Vi skal til Jesaja 61. Takk, Jesus. Takk, Jesus.
Det er en ting i 61 jeg på en måte egentlig ikke har forstått. Ja, det mye jeg ikke skjønner da, men... Og i dag så, så følte jeg på en måte at jeg måtte finne Jesaja 61, fordi det noen ord der som jeg egentlig har lurt litt på. Fordi at når Jesus gjentar disse ordene i Lukas 4,18, så utelater han noe, og jeg lurer på hvorfor han utelater, og så videre. Så vi skal bare lese Jesaja 61. Herren, Herrens ånd er over meg, fordi Herren har salvet meg til å forkynne et godt budskap for de fattige. Han har sendt meg for å forbinde dem som har et nedbrutt hjerte, og til å utrope frihet for de fangene, og frigjørelse for de bundne. Og til å utrope et nådens år fra Herren, og en hevnens dag fra vår Gud, til å trøste alle sørgende. Og til å gi de sørgende i Sion hodepryd i stedet for aske, gledens olje i stedet for sorg, lovprisningsdrakt i stedet for en allmektig ånd. De skal kalles rettferdighetens terebinter, Herrens planting til hans ære. Og de skal bygge opp igjen det som ble ødelagt i eldgammel tid, og gjenreise det som har ligget nede, ligget øde fra de første slekter. Og de skal fornye ødelagte byer, det som har ligget øde fra slekt til slekt, og så videre nedover. Når Jesus siterer dette her i Lukas 4,18, så stopper han ved dette med å erklære et nådens år. Han sier ikke hevn. Men så står det, denne profetien at Gud selv skal hevne seg på all urettferdighet. Og det var det han gjorde på korset. Det var det han gjorde da han tok åndskreftene og avvepna dem. Så Gud hevna. Det er sånn, Gud, du må ta dem. Ta dem da. Ta dem da. Det er jo, disse er jo forferdelige. Vi må la, liksom, Gud, du må hevne. Hevne oss og hevne oss. Ja, han hadde tenkt å gjøre det gjennom Jesus Kristus. Så tok han hevn. Ved å ta nøkkelen ifra djevelen. Ved å avvepne djevelen. Ved å bare gå ned i dødsrik og ta fullkommen seier, så var hevnen så fullkommen, fordi det var Jesus som var der inne og bare utførte det som Gud allerede hadde sagt. Men til folket kom han med nåde. Forskjell på det, skjønner du. Ingen nåde i det hele tatt. Ingen kompromisser når det gjelder det som tilhører mørket. Jeg går ikke på kompromiss. Når jeg kjenner at det som kommer fra mørket kommer imot meg, så går jeg ikke på noen kompromiss. Da er jeg ikke, da finnes ikke nåde i det hele tatt. Men det mennesket som er plaget, elsker vi. Og gir nåde. Stor forskjell. Når ondskapens ånde her kommer, så bare sier jeg nei i Jesu Kristi navn. Jeg står ikledd han som jeg elsker. Jeg er fylt med den hellige ånd og ild. Det er du også. Og jeg er ikledd han som er seierherren fra Golgata. Og jeg sier, rør ikke ved Herrens utvalgte. Det er på tide å stå i gapet og erklære nåde for fanger, men Guds hevn imot ondskapen. Undertrykte skal settes fri. Er du enig? Tusen takk. Nåde har blitt misbrukt. Det er nåde for alt, til og med for synd. Ja, når syndere kommer, som vi kaller,
og bli frelst, ja da. Da det de som treffes av nåden, ikke synden. Synden dømmes. Synden straffes. Men personen blir ikke straffet. Den treffes med nåde. Og der skal vi være også. Uansett. Vi skal ikke dømme og bedømme. Men Gud, han har sett Jesus. Han så antageligvis på all denne urettferdighet, all denne ondskapen i alle disse årene. Og visste at en dag skal Gud hevne seg på all verdens ondskap og stoppe det. Og det er igjen, jeg kjenner, jeg skulle så ønske den hellige ånd kunne åpenbare det for hver og en av oss. Så vi inntar landet. Så vi går inn som den mektige herren som Gud faktisk har sagt at vi er. Ikledd han, ikledd Jesu Kristi blod, ikledd hans våpen, bevæpnet til tennene med absolutt alt av kjærlighet han kunne klare å dytte inn i oss. Vi kommer i kjærlighet og bare kommer som en flodbølge og dreper alt av ondskap. Og når du elsker, så elsker du mennesker fri. Jesus. Jeg er veldig sint på sykdom. Der er jeg aggressiv. Jeg er ikke milde, snille Solfrida. For jeg vet at det kommer av han som bare stjæler og myrder og ødelegger. Jeg vet at Gud kommer aldri med sykdom. Gud kom for å sette oss fri. Rett og slett. Hvordan vet jeg det? Jo, fordi Jesus kom for å vise oss Faderens hjerte og gjerninger. Og når Jesus gikk omkring, så helbredet han alle. Alle som var undertrykt av djevelen. Alle. Så da vet jeg at det er Guds vilje. At alle skal bli fri. Uansett. Og jeg, når jeg kjenner på dette med mennesker som er plaget med angst, med ME, altså jeg klarer nesten ikke å si det uten at jeg kjenner at jeg blir sint bare å si det. Av kreft, av grusomme forskjellige diagnoser som bare suger livet ut av mennesker. Depresjoner, alt dette. Jeg kjenner jeg blir sint. Der er jeg null kompromiss. Det er sånn, vet du hva, at jeg må passe meg, fordi at jeg har nesten lyst til å gå rett i magen på folk, fordi jeg blir så sinnet på det som binder dem. For de har ingen rett til å være i menneskene. Ingen rett. Og jeg kjenner at det er en sånn raseri, liksom på en måte, hvis det er sånn hellig raseri, eller hellig vrede, eller hva det er. Det er sånn, jeg kjenner, jeg aksepterer ikke at mennesker er bindet. Fordi Jesus har gitt oss beskjed. Altså han har gitt oss denne beskjeden. Vi skal lese Lukas 4,18. Vi må det. Dette er menighetens mandat. Kristus bor i oss. Kjære Jesus. Takk Jesus. Takk Jesus. Jesus stod frem. Vi står her, kanskje. Vers 18, 4-18. Jesus sa, Herrens ånd er over meg. For han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fangene at de skal få frihet. Og for blinde at de skal få syn, og for å sette undertrykte fri, og for å forkynne et nådens år ifra Herren. Så lokket han boken til tjeneren og satte seg.
Alle som var i synagogen hadde øynene sine festet på henne. Han begynte sånn å si til henne, «I dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Dette skal være din erklæring. Du skal sette inn ditt navn, Herre. Du skal si, Herrens ånd er over meg. For han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sett meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn og for å sette undertrykte fri. Og han har sendt meg til å forkynne et nådens år ifra Herren. Til folket. Til folket. Til folket. Det er vårt oppdrag. Jesus sa, på samme måte som Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Og jeg beklager hvis du trodde at det var kun predikanter og forkynnere og pastorer som skulle gjøre det. Det er alt Guds folk, og det er ikke aldersbegrenset. Det er ikke, altså, til og med små barn bruker Jesus. Du trenger ikke å vente til du er liksom 45 før du kan få lov til å bli brukt av Jesus. Alle sammen er inkludert. Du er iberegnet her, og det finnes ingen unnskyldning. Jesus sa, følg meg. Og det var heller ikke et forslag. Vi må begynne å tro på Bibelen igjen. Tro på det som faktisk står der. Og for meg er det aldri greit når et menneske går sykt ut av et møte. Eller deprimert. Eller trist. Og jeg ønsker det at i møtene våre så skal det ikke folk komme og bare møte oss. Men de skal møte Jesus. For alle som kom til han ble helbredet. Ikke til predikanten eller profeten eller hva det er for noe. Alle som kom til Jesus ble satt i frihet. Alle sammen. Og da, hvem unnskyldning du har, det vet jeg ikke. Men jeg vet i hvert fall at Jesus sier, jeg vil. Jeg vil. Jeg vil sette deg fri. Jeg vil. Jesus, han har tatt rotsystemet ånda bak. Vi kritiserer, som John snakket i dag på formiddagen, litt nevnte dette med at vi kritiserer på Facebook og rundt forbi. Hva er det for noe tull? Vi velsigner mennesker. Altid. Vi taler vel om. Hvis vi ikke har noe godt å si, så kan vi tise til. Det ble nevnt før i dag. Vi taler vel om. Vi kappes om og hedrer hverandre. Det er Guds folk. Det er vårt DNA. Det er det. Vi elsker på tross av. Ikke på grunn av. Vi ser på hverandre med Jesu øyne. Det, vi er en annen rase. Vi er ikke, vårt hjemland er himmelen. Vi er himmelborgere. Gud setter oss til en høyere standard. Han har satt oss der til å råde og regjere ved ham. Og hvem skal vi herske over? Ikke andre folk. Ondskapen som det er. Under våre føtter. Under våre føtter. Under våre føtter. Og det er på tide å begynne å slåss litt igjen. Ikke la deg legge ned under ondskapens undertrykkende domene. Hverken i menighet, eller ute i familie, eller noen annen plass. Ikke la noen ta ifra deg gleden. Ikke la noen ta ifra deg freden. Ikke la noen ta ifra deg troen. Ikke la noen stjæle, myrde og ødelegge det dyrebare som Jesus har gitt deg. Ikke la bare si nei. Lær deg et nytt ord. Nei. 1, 2, 3. Nei.
Ja, men dere kan jo nesten norsk. Men det noe med at du og jeg har sett, vet du, det stopper her. Jeg skal bare gå inn til, jeg skal avslutte nå. Jeg selv, jeg kom på det, i min familie så har det vært et, de sier at det arvelig da, avhengighet, rusavhengighet. I en del slektsledd bakover i min familie så har det vært på begge sider mennesker som har slitet med alkohol, vært alkoholikere, periodedrankere og så videre. Det har også vært ting som har hatt med avhengighet av type spill og type andre ting. Og i min familie så har dette preget og ødelagt og drept også kristne. Men også i det hele tatt, det holdt på å ta livet av min familie, min mamma og min pappa. Der hvor jeg skulle være trygg og vokse opp, så var dette en måte å leve på. Som ødela familielivet, som ødela så utrolig mye. Den onde mente det for å knuse det som skulle komme. Mor og faren min, de kranglet og de slåss. Fordi de hadde ikke Gud i livet sitt på det tidspunktet. Det var masse forskjellige ting å ta. Men den dagen jeg ble frelst, så sa jeg, dette slutter med meg. Den arven, eller forbannelsen, eller hva du kaller, dette slutter her og nå. Alt av feil måte å snakke på, alt av dette slutter med dette leddet. Det skal ikke gå videre til mine døtre, til deres barn, og så videre. Dette slutter her og nå, og erklærer det i Jesu Kristi navn. Det slutter med oss. Det slutter med din generasjon. Ikke snakk om alt dette som har vært. Det slutter med deg. Korset er begynnelsen og enden. Eller motsatt. Enden og begynnelsen. Ditt gamle liv, det stoppet ved korset. Og så begynte ditt nye liv. Og det begynte med seier over djevelen. Så ble du oppreist med ham til å leve livet i Kristus. Og det livet du nå lever, vi må begynne å tro skriften igjen. Dette er sannheten, og det står at dere skal kjenne sannheten. Og når dere kjenner sannheten, hva skjer da? Frihet. Frihet. Jesus kom for å sette oss fri, og han gjorde jobben grundig. Og når du kjenner sannheten, og du erklærer sannheten, så kan du stå i all den autoriteten du har gitt, og si, det stopper her. All sladder stopper her. Alt avhengighet stopper her. Alt negativitet stopper her. Det går ikke gjennom meg og videre til neste mann. Nei, det stopper her. Jeg stiller meg i gapet og sier ikke noe mer. Jesu navn. Det stopper her. Sykdom stopper her. Skam, depresjoner, alt det her, det stopper her. Jeg beklager hvis du synes jeg har snakket lenge, men jeg blir minnet på en ting til, og jeg bare må ta det. Vi vet i lyset av det at det har vært veldig mye mennesker som har prøvd å ta liv av seg og så videre etter dette med Ari Ben. Det har vært et ras av mennesker som har klart det, og et ras av mennesker som nesten har klart det. Og det har vært telefonstorm. Men du skal vite det at alltid når det skjer noe i det fysiske,
så det også noe som foregår i det åndelige. Og i det åndelige så det veldig mange nå av troende mennesker som har ønsket å bare legge ned sitt åndelige liv. Legge ned kallet sitt. Legge ned alt det de har trodd på, alt det de har sett. Det har vært et ras i det usynlige, for man tør ikke å snakke om det. Det hvis man sitter i menigheten og sier «jeg tviler», da alle bare «åh!» De har nesten vik bak meg, Satan. De jo helt der i stedet for at folk faktisk sitter og dør i benkeradene våre. Det en åndelig, det et forsøk på å drepe ånd, drepe tro, drepe, og faktisk, så den onde, han bruker faktisk veldig mange av oss til å drepe troen i andre mennesker, til å holde mennesker nede. Derfor sier jeg at vi skal kappe som er hedre hverandre, vi skal tale vel om hverandre, vi skal løfte hverandre, det vårt våpen, vi skal hele veien si at uansett, så det bare, dette så bra, det så herlig, det så fantastisk, det så flott. Jeg kjenner en i denne salen som jeg har lært utrolig, utrolig mye av på det området. Han sitter på første rad, og noen tenker det mannen min, men det det ikke. Det mannen til Iris. Ja. John, musikeren her. Den tiden jeg har kjent han, uansett hvem som i farta, så kommer det aldri et negativt ord. Det alltid. Uansett. Så det sånn, har du hørt, det var bare så fantastisk, det var helt herlig, og den så flink, og den så flink, og den, og jeg tenker, har vi hørt på samme menneske? For han har den holdningen helt til, alltid så taler han vel om, jeg tror ikke han har lært seg det, det bare sånn, og jeg har lyst til å bli litt mer sånn. Vi avvepner djevelen på den måten der. Han får ingen makt. Ingen makt. Ingen makt. Vi Guds folk. Og vi har denne posisjonen at vi kan stille oss i gapet. Si som Moses. La folket fare. Slipp fangene fri. Skal vi stå i spissen og lede dem ut? Eller skal vi være proppen som holder dem inne? Vi skal stå i frontlinja. Og vi skal lede folket ut. Guds folk og de som enda ikke vet at de Guds folk. Vi skal lede dem ut i frihet. Det oppdraget. Jeg kunne brekt det i 2 timer til. Ja, vi har møter i morgen også. Jeg beklager hvis jeg tråkket på tærne til deg som driver åndelig krigføring med høyt volum. Men ditt sterkeste våpen fred. Og åndsmakter ikke døve. De hører veldig godt. Når du har autoritet, så kan du viske en ordre. Og de må lystre. Og den autoriteten, den har du i navnet Jesus. Ikke fordi du så flink, ikke fordi du har bedt nok, fasta nok, gjort nok, men den autoriteten den har du, den har du. Du her, eller har du gått hjem? Den autoriteten har du. Du har den. Du kommer ikke til å få den. Det var ikke noe som du hadde en gang i tiden. Du har den fordi Jesus har sagt det. Bruk den da. Bruk den. Bjørn og jeg, vi har snakket til kreftceller. Vi har bare befalt dem å skrumpe inn og dø. Og jammen har de hørt. Hvorfor det? Fordi vi har makt. Død og liv i tungens vold. Vi har makt med det vi sier. Fordi Gud med oss. Og nå Gud med oss. Hvem?
kan da stå seg imot oss. Så jeg tenker, er du syk? La oss brette opp arma og banke dette greiene og få det tilbake der hvor det hører hjemme. Jeg orker ikke mer undertrykket opplegg. Det sånn. Og vi elsker mennesket, men vi hater dette verket som holder mennesker nere. Og det ingen kompromisser, vi tar ingen fanger, ingenting. Det skal ut i Jesu navn, men Guds folk skal reise seg som en mektig herr. Bruden. Kommer ikke haltende. Bruden kommer ikke skeiv med prolapser og øresus. Bruden kommer ikke med masse vann i kroppen og grå stær. Bruden kommer ikke med noe. Bruden har ingen lyte, ingenting, fordi Jesus har gjort det hele. Men han forbereder sin brud. Han er i ferd med å helbrede sitt folk. Og når han får lov å gjøre sitt, og han får ære, så skal vi se. Legemet reiser seg og inntar sin autoritet. Så skal vi se. Guds ånd kommer til å flyte som en åndelig tsunami over hele dette landet. Bare drukne all ugudelighet. Drukne alt dette her. Og folk vil strømme til korset. For der er frihet. Der er slutten på fangenskapet. Og begynnelsen på frihet. Amen. Hva tror jeg det er tomt? Halleluja. Halleluja. Jesus. Jesus. Det er noen som tenker det er ikke ydmykhet. Det er ikke ydmykt å stå sånn og proklamere. Disse bønnene som sier, å, måtte du snille, søte, pene Jesus, kanskje komme og legge hender dine på noen. Det er ikke en åndelig bønn i ydmykhet. Det er en bønn i opposisjon. For Jesus har allerede kommet ned og tatt sykdommen. Som sagt, nå har jeg gitt til dere. Helbred syke. Kast ut demoner. I hans navn, til hans ære. Sann ydmykhet er å bøye seg under skriftens autoritet. Hvis Bibelen sier det sånn, så er det sånn. Det er ydmykhet. Bare så den er klar. På to og tre vitnesord skal hver sak stå fast. Står det to eller tre steder i skriften, så er det en sannhet. Og Jesus sa det. Dere skal. Skal. Og jeg tror på hele menigheten i funksjon. Elsker det når det ikke bare er plattformfokusert og alt det her. Jeg tror på det at de som ønsker det skal få lov å være med og forløse det som Gud har. Om du ikke ber høyt, så kan du bare være der allikevel og be inni deg. Jeg vil at du skal begynne å bruke og aktivisere Gud har gitt deg på den måten som er naturlig for deg. Og det er ofte kan si, så tør vi ikke det, for vi er redde for at noen skal gå ville. Slutt med frykt. Er ikke av Gud? Ingen frykt. Ingen frykt. Så vi skal angripe litt sykdom i kveld. Er det greit? Men husk på det at det er Jesus som skal ha all ære. Ikke du, fordi du var så flink til å be eller noe sånt. Vi gjør vår del, så gjør Jesus resten. Om du har angst, om du har frykt, om du har sånne ting, vi skal ta det. Om du kjenner at du sliter med tvil, så skal vi ta det. Vi skal erklære Guds sannhet over livet ditt. Du skal ikke være sånn flink troende.
Du skal være som et lite barn innenfor Jesus. Og si, Herre, hjelp. Den fineste bønnen du kan be. Herre, hjelp. Jeg får ikke til. Men hjelp meg. Og det er så mye mer jeg har lyst til å si. Jesus. Takk, Jesus. Det er lørdagskveld. Vi skal feire Jesus. Vi skal feire seieren. Vi skal feire hverandre. Vi skal feire Guds menighet. Vi skal feire bruden. Og vi skal feire ettersom nå har sykdommer og diverse plager og ting og tang forsvinner ut av dette rommet her. Sånn, så skal vi feire det også. Vi skal bare feire Jesus og tilbe og lovprise ham. Og be for og med hverandre. Og hvis det er noe du ikke liker som skjer her, så bare si Gud velsigne dem, og så snur deg den andre veien, og så se på noe annet. Veldig enkelt og greit. Veldig herlig. Det er frihet i Guds forsamling. Og hvis noen profeterer over deg, og du ikke synes det er liksom noe som du har lyst til, så bare velsigne dem, gå og finne noen andre. Null problem. Jesus er større enn det. Ok, opp og stå. Herre Jesus. Jesus. Min konge. Himmelske, himmelske mester og herre. Takk for at du tok hele rotsystemet på ondskap. Takk, Jesus, at du avvæpnet fienden totalt. Han har ingen del i oss, på samme måte som han ikke hadde noe del i deg. Han har ingen rett til å være i nærheten av vår kropp, av vårt tempel. Han har ingen rettigheter i det hele tatt til å ta oss, eller vår familie, eller våre venner, eller noen av de vi har rundt oss. Han har ingen rett i menigheten til å få noe som helst oppmerksomhet. Bare du, Jesus. Bare du, Jesus. Jeg ber om at du skal fylle dette rommet med din herlighet. Jeg ber om at din herlighet skal fylle hver eneste en av oss, Herre. Og at alt av diagnoser skal bare sprette ut og forsvinne langt bort herifra og for aldri å komme tilbake. Jeg ber himmelske far om at du lar oss få lov til å oppleve at du gir oss autoriteten i ditt navn, at vi reiser oss så sterke som vi er og inntar det som du har gitt oss. Far, du er god. Du er bare god. Og du er kjærlighet, og du er ren kjærlighet. Og i din kjærlighet så strekker du ut dine hender. Gjennom din kirke, gjennom din menighet, og forløser den kjærligheten til å sette mennesket fri. Takk, Herre, at du har hevnet deg på han som virkelig trenger å få vite hvor hard den hevna var. Og Jesus tok straffa som vi skulle ha. Og nåden ble forløst. Så vi kunne gå fri. Så jeg bare erklærer i Jesu navn at her er en fri zone til å oppleve Jesus. Ingen plager og sykdommer har noe rett til å være her. Jesus er Herre. Jesus er Herre. Jesus Kristus er Herre. Takk, Jesus. Herre, la meg sende deg når man går og skjønner du er. Bare slitt det løs.
kjærlighetsspråket ditt. Para ver a sara de arroz.
Kjem etter, skal du se at sykdommen forlater deg. Shabba Jesu, kjære sango, nære sitoria, den du er. Bare kjenn hvordan sykdommen slipper taket i Jesu navn. Sære nå med resten, det er noe med resten, det er noe med resten, det er noe med resten, det er noe. Plass i ditt tempel, Herre, som er oss.
ta mer plass for. Amen. Vi er Guds folk. Vi er hans folk. Vi er nye skapninger i Kristus Jesus. Vi er hans folk. Han har lagt en ny sang i våre hjerter. En lovsang og en lovprisning til vår Gud og vår skaper. Sangen fra himmelen. Han har lagt den ned i den nye skapningen i deg som han har frelst. Du er hans dyrebare skatt, hans dyrebare perle. Du er hans diamant, hans edelsten. Du er den han elsker. Du er den han ga sitt liv for. Du er den han har utvalgt. Ja, det er deg. Er det ikke bare alle andre, det er deg. Det er deg jeg vil ha, sier han. Det er deg jeg vil ha. Og du sier, ja, men jeg kan ikke, jeg klarer ikke. Jeg er ubrukelig, ja, så fint, sier Jesus, for da får jeg mer plass. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus, ja, det er deg jeg vil ha. Jeg har bestemt meg, for det er deg jeg vil ha. Du er håndplukket. Fra før jeg dannet deg i mors liv, så utvalgte jeg deg. Og jeg kalte deg til å være et ærenskar for meg. Og jeg har ikke glemt deg, jeg har ikke forlatt deg. Og du trodde det var over, men jeg sier det er ikke over. Det er nå det begynner, sier Herren. Det er nå det begynner, sier Herren. Så reis deg i stråleglans. For det er nå det begynner. Tro meg på mitt ord, for jeg har kalt deg. Jeg har salvet deg. Jeg har utvalgt deg. Jeg har lagt mine hender på deg. Jeg har satt mitt seil på deg. Jeg har brennmerket deg. Du er min. Du er min. Og jeg slipper deg ikke. Jeg slipper deg ikke. Jeg forlater deg ikke. Jeg holder deg oppe. Og du skal bare henge der i mine armer, for jeg skal bære deg igjennom til seier. Til seier. For jeg er seierherren fra Golgata, sier Jesus, den hellige, den utkårede som far har sendt. Han taler i ditt hjerte. Og når du kjenner det er sant, så gi han gjensvar. Takk, Herre Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hellige Ånd, forsegl dette her. Skjønn deg. Skjønn deg. Skjønn deg. Fædre, sikker. I Jesu navn skal det stå fast. I Jesu navn skal det stå fast. Ingen skal stjæle dette fra deg. I Jesu navn. Vi binder det om til korset, at det er en sannhet. I Jesu navn. Slutt på løgn. Frihet. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ai, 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 ai. Det er på tide med forbønn. Det er på tide med forbønn og lovprisning og takk og ære. Og gledens olje. Gledens olje i Jesu navn. La det strømme, la det flyte med gledens olje, far. La det strømme, la det strømme, la det strømme. La salvehornet være fylt med gledens olje, og bare la det falle over oss, Herre. Og i gleden har vi styrke. I gleden har vi styrke. Bare øs ut av din enorme olje, som er full av kjærlighet og full av glede og full av kraft. I Jesu navn. I Jesu navn. Noen her trenger litt glede. Hellige Ånd, kil dem litt så de ler litt. Hellige Ånd, berør. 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 Halleluja. Halleluja. Vi trenger litt mer glede i Guds forsamling. Å, Jesus. Å,
Jesus. Kom til forbønn. Gi Jesus en tilbakemelding. Kom om du vil knele, om du vil stå innenfor hans trone, om du vil at noen skal be for deg. Om du trenger å omvende deg fra noe som helst. Om du trenger at Jesus rører ved ting i livet ditt. Så er det åpent nå. Benytt den besøkelsestiden. Jesu Kristi navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus. Jeg er veldig trang til å bare synge ut i ånden. Og jeg opplever at det har lidt noen lengsler i meg fra år tilbake. Jeg kjenner at det forløses nå. Jeg bare kjenner at jeg bare må være lydig. Jeg bare kommer til å synge ut i ånden. I tunge. Og Gud vil bare forløse ting i livet ditt. Gud vil bare helbrede deg. Gud vil bare sette deg i frihet. Vi forløser frihet, et nådens år.